morgen. Villa de Conde. Og her spiste du som grever. Ja. Ja. Har du lyst til å snakke om det nå? Ja. Jeg kan jo snakke om det. Det var... vi satt og planlet at vi skulle ta et billig, enkelt måltid. Vi fant en sånn italiensk restaurant. Det var så mye delisere ranger i denne byen her. Ja, det er jo grevens by. Sånn er det Villa de Conde. Og så gikk vi litt lenge etter for å legge vann og sånt på rommet. Og så sier vi inn om det var det røde huset der da. Så jeg gikk inn, først satte meg ute, og så kjente jeg bare sånn trekk. Og så sier jeg at kanskje jeg skal sitte inne. Så er det så fine duker, og så er det så fint tøy. Så var det Michelin. Restaurant, Michelin stjerne. Så der endte vi. Vi spiste helt fantastisk mat. Og det ble ikke så dyrt. Så litt dyre, 30-40% mer enn det vi hadde planlagt. Men det var det verdt. Så her går vi på med gode opplevelser. Velkommen på tur! Velkommen på tur! Da var det 7 kilometer i dag, før frokost. Deilig. Etter frokost, grove rundstykker, ja. Kaffe og jus. De er flinke, veldig flinke her. Ja, fantastisk med bakvarer. Alt er så fristende, men det er alt mye søtt. Veldig mye søtt. Det er liksom... Men vi klarer å finne det som ikke er søtt også. Ja, det er kom på det vi har lyst til å snakke om. Vi har snakket om det i flere dager faktisk, men vi så en lilje, og den vokser opp overalt, og det hvis dere ser på filmene våre, så ser dere de liljene som kommer opp overalt inne i maisåkere her, liksom midt i sånne kratt, strandsoner. Og så tenkte jeg på det, for jeg leste prestpsykologen som vi følger i Danmark, som sa det her om dagen, hvorfor er du så hard med deg selv? Hvis du sier man så vanskelige og tunge ting til seg selv, og er så hard med seg selv. Og så sa de noe som var fint, tenkte jeg at det måtte jeg formidle videre, at hadde du sagt det samme til noen andre som du sier til deg selv? Det er litt spesielt om å bruke gjerne sånn, det kan jeg ikke. Du vil ikke sagt det til noen andre, kanskje det kan du ikke. Ikke på den måten i hvert fall, som man sier til seg selv. Tenk litt på det. Eller kroppshemninger. Ja. Du må ikke rundt og si det andre enn du sier det selv, vet du. Nei. Vi så i hvert fall at jeg gikk forbi en dame nå med bikini som hadde god selvtillit. Ja. Og så leste jeg den talen til Ken André, eller hva han het, på God Morgen Norge i dag. Da snakker han det med selvtillit. Les den talen hvis dere kommer over den. Den ligger på God Morgen Norge. Til konfirmanten. Og det med selvtillit er som en diamant. Det tar lang tid for den å slipes. Så ta godt vare på diamanten din. Det er litt med å elske det neste som deg selv. Ja, da vet man jo hvor man skal begynne. Ja. Det var det. Ta godt vare på diamantene. A long way to
Santiago. Og regler så ærger jeg meg litt, fordi at jeg kunne godt tenke meg heller å gå på veien der nede, altså, for det skal liksom gå her, så kunne vi gått der. Undulater i offentlig fangenskap. Ja. Da nærmer vi oss slutten. Ja, akkurat nå var det litt skygge. Helt nydelig her. Og skal gjøre litt sånn som vi ikke pleier å gjøre. Litt eukalyptusskog. Og det er lyseer. Bensinstasjonen som ligger rett bort der på der vi skal sove. Så det er 2 kilometer igjen. Maks. Og det har vært en knallhard dag. Det er greit å ha en lett dag. Men jeg sliter ikke lett. Det er ikke lett, men... Det er fryktelig varmt, og så er det nesten bare, i dag tror jeg det har vært, ja, hva skal jeg si, 90%, ikke så mye kanskje, men 80% i hvert fall, med brostein. Og så har det vært 20% med helt for noe sånt, vi går på sånne broer. Plankegang. Og da er jeg oppe i 100, jeg vet det, så et sted mellom 5 og 10 er feil, et eller annet der, for det var da asfalt. Så det var ganske hardt på beina, men en fantastisk tur. Og en liten sti. Så. Og strand tror vi bare kan se lengt etter, for det blåser hatter og høy. Det blåser så mye sand at det orker vi ikke. Så det. Men takk for turen! Takk for turen!